Lovsang er for meg min respons og takk tilbake til Gud. Jeg har grunn til å lovsynge. Jeg har grunn til å gi han respons og gi han en tilbakemelding på hvordan jeg opplever livet. Både på godt og på vondt. Men lovsangen, den skal komme uansett, tenker jeg. Bibelen snakker om at ja, vi skal takke Gud under alle forhold, under alle omstendigheter. Det kan av og til være vanskelig. Men hvis en bestemmer seg for å lovsynge, hvis en bestemmer seg for å takke Gud, så gjør en det selv om kanskje ikke en føler for det, eller selv om ikke omstendighetene tilsier at nå er det godt å takke Gud eller lovsynge. Og hvis vi ser på historien, så kan det nesten virke som at lovsang de siste 20-30 årene er blitt en egen greie. Vi snakker om lovsang som nesten en egen sjanger eller en egen stil. Lovsang er noe vi kan lese om i Bibelen, og som er et utgangspunkt, og som jeg tror faktisk er en livsstil vi kan leve. Det handler faktisk ikke om stil eller type musikk. Men det fine er å se at i de siste årene så har musikken utviklet seg. Og så følger lovsangen med, og så bruker vi forskjellige typer musikk, forskjellige stilarter, forskjellige instrumenter til å lovsynge Gud. Og det synes jeg er helt nydelig. Vi kan gjerne gå tilbake og synge gamle salmer, og vi kan gjerne synge sanger som var populære på 70-tallet, på 80-tallet og 90-tallet. Vi kan ta med oss alt. Men jeg liker jo aller best den lovsangen som kommer fra hjertet. Og den, kanskje den som produseres i dag, er den jeg liker aller best. Ikke fordi at jeg prøver å febril skal være ung, for jeg er en voksen mann. Men jeg synes det er så nydelig å se at mennesker hele tiden får et hjerte for lovsang, får et hjerte for Gud, og ønsker å uttrykke det gjennom tekster, gjennom sang og musikk. Og så gjør de det på sin måte, og så gjorde salmedikterne det på sin måte når de skrev salmer og hymner. Og jeg tror det handler om akkurat det samme. Det handler om å gi takk til Gud og lovsynge han med den stemmen du har, med det hjerte du har, og med det ønske du har om å ære han og gi han det han fortjener. Noe av det fine med lovsang, det er når den går over til å bli tilbedelse. Fra å begynne lovsangen med å takke Gud og ære han, så går vi over i en fase hvor vi gir Gud den plass han skal ha. Hvor vi anerkjenner Gud for å være Gud. Hvor vi bare er der hos han, og lar han få ha den plass han fortjener. Og den kombinasjonen av lovsang og tilbedelse, den tror jeg vi trenger i våre menigheter i dag. Den trenger vi i våre liv. Og så kan vi uttrykke det på forskjellige måter, og så ser det forskjellig ut fra hver plass du kommer. Det viktigste er ikke akkurat hvordan det ser ut, eller hvordan det høres ut, men det er faktisk hvilket valg jeg tar personlig, og hvordan jeg vil gå inn i det, og hva jeg vil gjøre med det. Hva jeg vil gjøre med lovsangen min, hva jeg vil gjøre med tilbedelsen min av Gud som fortjener den fra meg.